Da er jeg så heldig å ha med meg professor Morten Gunnvid fra UiA. Hei, Morten. Hei, hyggelig å være med. Du er jo en av Norges største, hvis ikke den største eksperten på kunstig intelligens, så da kan du kanskje hjelpe meg og studentene mine med å skjønne hva er egentlig kunstig intelligens? Ja, jeg får en av veldig mange som jobber med kunstig intelligens og har aktivt jobbet med det i mange år. Så kunstig intelligens er jo en av disse litt myteomspunnede teknologiene. Det er jo alle snakker om kunstig intelligens nå, fra ChatGPT til Elon Musk som snakker om de voldsomme robotene. Men sannheten er at kunstig intelligens er ganske godt definert, og det var det allerede på 1950-tallet av en som heter John McCarthy. Kunstig intelligens er når intelligens oppfører seg, opptrer i et kunstig materie. Og det betyr egentlig at hvis en robot eller et dataprogram gjør noe som vi mennesker ville kalt intelligent, for eksempel løser en litt avansert oppgave, gjør et vanskelig mattestykke, spiller spill eller snakker, så kaller vi det intelligent. Og siden det åpenbart da ikke er biologisk materiale, det er maskiner, dataprogrammer og så videre, så kaller vi det kunstig intelligens. Men sannheten er at veldig mye av kunstig intelligens er bygget opp på en litt spesiell måte. De er bygget opp ved at dataprogrammene er trent opp. Og da kaller vi denne opptreningen for maskinlæring. Så de fleste dataprogrammer som ikke er kunstig intelligens, de er bygget opp ved at noen utviklere bestemmer nøyaktig alt som skjer i programmet. Hvis du på Word går på fil lagre for eksempel, så er det noen hos Microsoft som har bestemt akkurat hva som kan skje. Når man trener opp dataprogrammene med det vi kaller maskinlæring, så gir vi den heller masse eksempler på hva kunstig intelligensen skal lære seg. Det kan være masse eksempler på et bilde av en føflekk som er ondartet og en føflekk som er godartet, og så lærer kunstig intelligensen seg hva som er forskjellen på disse. Og da trenger ikke en lege å si at det skal være størrelsen på føflekken, eller omrisset av føflekken, eller hva det skal være. Eller med bruk av ChatGPT som eksempel, så den trent opp også med maskinlæring ved at man først har funnet masse eksempler på tekst på internett, og så har den fjernet noen ord i teksten, og så prøver den å lære seg hvilket ord som er forsvunnet. For eksempel hvis man sier det er bedre med én fugl i hånda enn ti på taket, så kan kanskje ordet taket bli fjernet, og så skal den kunstig intelligensen trene seg opp og skjønne hvilket ord er som er borte i denne frasen her. Og vi mennesker har jo hørt denne frasen mange ganger, så vi vil si taket er borte hvis taket er forsvunnet. Men kanskje kunstig intelligensen vil forsøke, ja, kan det være loftet, kan det være garasjen, og så til slutt så klarer den å treffe, jo, dette er det den faktisk lærer etter. Og det er hele læringsprosessen. Og da er det en maskinlæring som trener opp. Og så pleier vi ofte å kalle en ferdig opptrent kunstig intelligens, altså en som har gått gjennom denne maskinlæringsprosessen, for en modell. Og da er det gjerne en språkmodell, hvis det er snakk om en kunstig intelligens som snakker språk, eller det kan være en klassifiseringsmodell for å kjenne igjen bilder, for eksempel. Og det er derfor ofte ChatGPT defineres som en språkmodell, og en stor språkmodell, for den er veldig, veldig gigantisk i forhold til de tradisjonelle type språkmodellene. Så da har vi altså kunstig intelligens, som er det som er intelligent, men i et kunstig materie, for eksempel et dataprogram eller en robot. For å få til kunstig intelligens, så må vi ha maskinlæring, trene opp, og når den er ferdig trent, så kaller vi gjerne denne dataprogrammet for en modell. En kunstig intelligensmodell, eller kanskje til og med en språkmodell. Det er det kunstig intelligens er.